2009, da begynte jeg å tenke på Munch. Og hvordan det var mulig at alle disse tekstene bare lå i biblioteket og ikke var til bruk. Ja. Og det ble en sånn utrolig begeistring. Jeg tenkte, dette må jo bare gjøre noe med. Og så tenkte jeg på Munchs tid. Da var jo mange kunstarter overskridende. Som utøver så kunne man jo faktisk både være poet og pianist og male litt på si. Og, ja. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke tverrkunstnerisk? Prøve å uttrykke noe. Jeg kjente jo ikke tekstene, jeg kjente jo bare ja. Ikke sant, alle... Liksom, jeg synes det var inspirerende det her med at han liksom har lagd alle disse motivene liksom, ja. I alle typer, i tresnitt, mm. i litografier, liksom, alle mm. sånne ting. Det synes jeg var det inspirerende. Mitt utgangspunkt var jo å knytte de først og fremst de kunstnerne som jeg visste da, hadde, mm. sånn som du, hadde jobbet mye i denne retningen. Mm. Estetikken din tangerer på en måte Munchs uttrykk. Mm. Og jeg fant jo de andre, altså da Henrik Raffelsen, som jo fabelaktig til å tolke tekstene. Ja. Og Lars, som allerede hadde skrevet Skrik. Og Ole Henrik. Og Ole Henrik, som jo da har denne poetiske tilnærmingen. Det som jeg også synes var veldig viktig i begynnelsen, det var jo det at jeg hadde også sett utstilling med Munch. Og det tenkte jeg, husker jeg at vi snakket mye om at hadde Munch levd i vår tid, så hadde jo han vært en, altså han hadde jo vært up to date, han hadde vært eksperimentell kunstner sannsynligvis. Ja. Jo, altså Munch er jo i hvert fall, han beskriver jo ting på den måten at man opplever ham som et veldig, veldig menneskelig. Ja. Det er jo mange som har sagt at han er veldig overflatisk da. Når du ser på Skrik da, for eksempel det maleriet, så er det jo ikke, kan man ikke si at det ligger noe under her. Nei. Det ligger noe under her som er noe uhyggelig her, etterhånd, det er helt ikke hva det er for noe. Det er veldig tydelig at det er noe uhyggelig der liksom. Ja. Selv om jeg har laget melodier og synger dem sånn eller sånn, så enten det er trist på trist, eller lystig på trist, så er det sånn, så fungerer det som det triste likevel. Det er så tydelig i det måten. Mm. Det liker jeg. Prosessen med å samle inn tekster, hva kan vi bruke? Mye er jo fantastisk vakker poesi, altså sånn som Madonna og de tingene, men andre ting er jo mer fragmenter fra dagbøker og sånn. Ja, jeg tror det er viktig at en har med begge deler, liksom. Ja. Hans funderinger og bekymringer. Mm. Det er som en søvngjenger, jeg går på møne av et tak. Sikkert går jeg i mine tanker og drømmer. Vekk meg brutalt opp fra denne min gang, eller jeg faller ned fra taket og knekker nakken. Det jeg tenker er at på mange måter har jo Munch også blitt misforstått. Mitt ståsted når vi startet med det her var at vi skulle komme litt bort fra det der bohemske, at alt hadde bare fylla, og at man var stadig vekk innom klinikken, men at han faktisk alltid jobbet, han drev på, og var så intenst seriøs. I datterlig drøm å være
stor maler. Hva er det å være en stor maler? Stor maler er litt bedre enn å være en doktor, kanskje. Ovenfor kongen er det jo intet. Og hvor er en konge? En liten bakterie på jorden. Det er sånn, egentlig et sånn, litt sånn kjærkomment alvor i det som jeg tror er fint å ta vare på, som ikke er så ofte man tør å ta tak i dag. Eller på. Ja. Jeg har hørt en stemme inni meg. Menneskelighet, ingen er ond som planten. Vend bladene mot solen når den skiller. Mennesker, gled dere når dere kan elske hverandre, tål hverandre. Gled deg også når du en gang skal dø. Krystallene fødes og formes som barnet i mors liv. Selv i den håreste sten brenner livets ild. Døden er begynnelse til nytt liv. Døden er begynnelse til livet. Vi dør ikke. Verden dør fra oss. Ja, og det at han på en måte ikke gir seg, at han liksom går inn i et tema og så vrir og liksom spisser og spisser og spisser, det er veldig fascinerende. Jeg har i hvert fall tenkt at det er en egenskap som vi gjerne skulle hatt mer av i dag. Absolutt. Og pluss at det er veldig emosjonelt og veldig, veldig sånn mye kjøtt i det også da.